vinger. Og ta det. Få det tilbake. Og 1, 2, 3, og 4, 5, 6. Og 1, 2, 3, 4, 5, stor finale. Yeah! Nei! Nå, hva synes du? Få det til å slutte! Vær så snill, gi meg husarrest! Nå sniker du deg ikke ut igjen, så hold smella, ellers tvinger jeg deg til å høre på meg spille tuba. Hei der! Trykk på i-en her for flere av Disney Channels morsomste videoer på YouTube.